I år så har Feby så få elever som vi aldri har hatt før, så lenge jeg var rektor, og mange, mange år før jeg var rektor også, så vi ligger vel på cirka kanskje rundt 180 elever. Og det er jo på grunn av at det er et lite kull som går ut av grunnskolen i år, og da får jo vi å færre elever hit. Og så er det også litt færre elever på VG2 enn det vi har hatt de siste årene. Elevene velger kanskje noe utdanningsprogram som vi ikke har, og da blir det sånn. Så det er litt stusselig det, men det skal bli veldig ålreit for de elevene som blir gående her da. Det skal bli. Dette skyldes jo til dels, eller hovedsakelig da, mangelfull produksjon for en 16-17 år siden. Så kanskje ikke noe rektoren direkte kan påvirke da? Nei, det er vanskelig å lage 16-åringer, så kan ikke påvirke det direkte. Og det er som du sier, at det er store variasjoner i kulla, da. Antall elever som er født de ulike årene. Så neste år så rekner vi med å rope alt på ganske normalt nivå da. Mm. Så fremtiden, den vurderer du som rimelig greia? Fremtiden ser ut som å være stabil på det nivået vi har nå, litt opp og litt ned vil det være, men stabilt med det utdanningsprogrammet vi har og det elevantallet vi har. Si litt om de utdanningsprogrammene som finnes her. Vi har jo studiespesialisering. Nå har vi ett trinn per årskull der. Og så har vi helse- og oppvekstfag. Og så har vi teknikk og industriteknologi. Og så har vi bygg- og anleggsteknikk, og så har vi salgsservice og reiseliv. Det er det utdanningsprogrammet vi har på VGN.